Vinteren har nå kommet til Oslo Sportslager, og her har vi fått fjellskinne på plass i hyllene. Det som er viktig for oss er å ha et bredt utvalg, så du har ski som kan passe både til om du skal loffe rundt hytta, eller om du skal på langtur på ekspedisjon. Skal du på langtur, så er det jo et ganske naturlig valg å ha med seg pulk. Det vil jo bli din beste venn på tur. Du får med deg mye mer enn det du gjør i sekken. Skal du på skikkelig langtur, for eksempel Grønlandskryssing, så er du ned på denne Scandic Tour 170. Den har masse volum, stabil, bredde, veldig godt materialvalg. Her er du kraftig, solide glidelåser, trekk, stropper. Du trenger ikke være redd for at det skal gå i stykker, selv under de vanskeligste forholdene. Skal du på litt kortere turer, så velger du da litt mindre pulk, da, avhengig av hva slags type tur du skal på. Når du skal ut på langtur, så er det jo veldig mye tilbehør du må ha i tillegg til ski, støvler og pulk. En veldig nyttig ting er det som heter Arctic Bedding. Det er dette trekket her. Inni der får du plass til både tjukk sovepose og liggeunderlag. Da slipper du å rulle dette opp og ned på hver camp. Den har også mange smarte lommeløsninger, hvor du for eksempel kan ha ekstra votter, lunsjrasjonen din eller annet du måtte kunne trenge i løpet av dagen. Et bra tips når du skal på langtur, det er å modifisere litt før du reiser. En av mine favoritter er å lage lange snorer på alt som har glidelås. Det du burde tenke er at du potensielt skal kunne gjøre alt med vottene på, og da blir det veldig mye lettere å dra i glidelåser hvis du har litt ekstra snor. Et annet smart tips er å merke alle tingene dine med en egen farge. Hvis man er i en gruppe, så er dere mange som gjerne har like ting, og det er en veldig effektiv måte å skille ditt fra andres på.